Hei, og velkommen til denne temakveld for deg som oppdrar ungdom. Den temakvelden her i dag er en del av et prosjekt støttet av Bufdir, og er den tredje og siste temakveld i denne omgangen. I dag skal det handle om ungdommer og ungdommene sine relasjoner. Og vi er så heldige at vi har fått et samarbeid med både Arran Lule Samiske Senter og Solveig Bergmann fra NKVTS. Så i dag skal vi fokusere på ungdommene og ungdommene sine relasjoner. Og tematikk som kan være ekstra relevant for personer med samisk bakgrunn. Samtidig er det også viktig å understreke at den temakvelden her er åpen for alle foreldre og alle omsorgspersoner, og vi skal snakke om temaer som angår oss alle. Først vil jeg si velkommen til deg, Solveig, for at du har kommet, ja, ikke langveis fra, men helt hit til oss i dag. Vi skulle egentlig streame det her arrangementet fra Samisk hus, men på grunn av smittesituasjonen så var vi dessverre nødt til å flytte sendingen hit til vårt lokale, men det skal gå bra. Og til dere som sitter der hjemme og hører på, velkommen skal dere være. Jeg tenkte at vi kunne begynne med å introdusere oss som er ansvarlig for dagens program. Det er jeg som leder den temakvelden her, og jeg heter Daniel Hammer, og jeg jobber her i Reform Ressurssenter for menn. Først skal vi høre litt fra Lars Magne Andreasen, som jobber på Arran Lule Samiske Senter. Så skal vi gå litt videre med å snakke om bildedeling og samtykke og det som denne temakvelden skal handle om, og litt mer konkrete tips på hvordan vi som foreldre kan hjelpe ungene våre å sette ord på disse tingene. Så skal vi høre litt fra Solveig Bergmann, som sitter her, som skal fortelle om sin forskning om ungdommer og vold i nære relasjoner. Til slutt så vil vi høre også litt fra Ole Nordfjell, som er fagsjef hos oss i Reform, som skal snakke mer om seksuell trakassering og hvordan det kan se ut blant ungdommen i dag. Vi har en liten time på oss i dag, men send inn eventuelle spørsmål i chatten eller som personlig melding her på Facebook, hvis det er noe dere lurer på. Og så kommer vi også til å ta opp denne sendingen, sånn at vi kan bruke den til undervisningsformål på et senere tidspunkt. Her har dere aller først Lars Magne fra Arran. På Reket. Jag bor i Sbåten, den tep man gick i. Man la Lars Magne Andreasen. Jag må la direktörer av Arran Jule Samegård och Kinn. Må i reformen, lin aktisars bare gam, da mange mos bilen opp jakke, karan av bera. Hei og velkommen til denne temakvelden. Jeg heter Lars Magne Andreasen og er direktør på Arran Lule Samiske Senter. Reform og Arran har samarbeidet siste halvandet året om et par temakvelder om mannfolk. Arran har i mange år jobbet med vanskelig problemstilling, og kanskje mest kjent er det jobben vi har gjort i forbindelse med Tysfjord-sakene og seksuelle overgrep. I den forbindelse har vi arrangert en rekke seminarer og temakvelder om temaet, om hvorfor, hvordan kan vi forebygge, og så videre. Et av de temaene var om menn, maskulinitet og seksuelle overgrep, om det har noen sammenheng. Menn og utsettes jo også for seksuelle overgrep. Men begår jo også seksuelle overgrep, så vi har prøvd å tematisere det her. Nå viser jo forskningen at flere samer enn nordmenn opplever seksuelle overgrep. Det gjelder både kvinner. Nei, det gjelder i første rekke samiske kvinner, som opplever det i langt større grad enn norske kvinner. Men samiske menn rapporterer at de har opplevd mer vold generelt i et livsløpsperspektiv enn norske menn, men ikke noe mer seksuell overgrep. Det er en etnisk forskjell, det er at samiske menn ikke forteller om overgrepene til fagfolk så mye som norske menn. Men samiske kvinner forteller det, og samiske menn forteller det til kjent og kjære like ofte som nordmenn gjør. Men likevel kan vi snakke om en taushetskultur. Til en viss grad, og spørsmålet, hva kommer det av? I forskningen så snakker man gjerne om lojalitet til slekter, kanskje til samefolket, som vi har opplevd mye fornorskning og vil ikke skjemme hverandre ut. Og noen ganger kan være trusler involvert. Men en side er det å ikke fortelle og ha lojalitet, en annen sak, og det å ikke bli lyttet til. En del av
Fornorskningspolitikken har jo gått ut på at det offentlige ikke skulle ha kunnskap om det samiske. Verken språklig eller kulturelt. Det har medført at mange samer ikke har tillit til offentlige myndigheter, og kanskje vil ha vegret seg mot å fortelle. Men det har også noe med å ikke ha kunnskap eller kompetanse til å lytte, og på den måten forebygge. Så man må se på det her med vold i samiske samfunn, både som utifra et, skal vi si, kritisk perspektiv på eget samfunn, men også kritisk perspektiv på myndighetsutøvelse eller de som skal forebygge. Dette med vold i nære relasjoner, også blant ungdom, og det med billedeling, har ikke vært noe utpreget i Tysso-saken, ja, de tallene som jeg har lest, men vi vet av hvert enkelte tilfelle av det. Men vi vet også at det foregår trakassering generelt, både verbalt og på basis av etnisitet. Det er grunn til å måtte traumatisere det her. Det er ikke for at vi samer er mindre glad i barna våre enn andre, eller at vi er noe mer tilbøyelige til å begå overgrep enn andre. Men det er de her spesielle forholdene som gjør sånn at vi noen ganger også må fokusere på det samiske. Vi er også borgere av dette landet, og ikke minst så er det en vise forskning at det er sterk sammenheng mellom vold og overgrep i barndommen og psykiske plager som voksen. Og at derfor også å forebygge vold og overgrep i samiske samfunn også er en viktig samfunnsoppgave. Og som denne temakvelden vil vise, og de eksemplene som de vil komme tilbake til, de som har forsket på det her, så er det all grunn til at vi også i det samiske samfunnet må ta opp denne problemstillingen. Og jeg håper det blir en nyttig kveld for dere, og lykke til med temakvelden. Tusen takk til Lars Magne for den introduksjonen til dette litt vanskelige temaet som vi skal gjennom her i dag. Ungdommer i dag er jo ikke nødvendigvis så annerledes enn det ungdommer var før. Og det gjelder hverken samer eller nordmenn for den saks skyld, men måten man kommuniserer på som ungdom er annerledes og på mange måter litt fremmed for oss voksne. Derfor så kan det være fint å bruke litt av den tiden vi har i dag på å snakke om de kommunikasjonskanalene som er mest vanlige å bruke for ungdommer, og hva slags fallgruver som kan finnes for de. Og ikke minst hvordan vi som foreldre skal nærme oss disse samtalene med ungdommene. Og det vi skal innom i dag er litt om hva vi vet om ungdommers nære relasjoner og sosiale medier. Vi skal snakke om deling av nakenbilder og bildedeling generelt. Og så skal vi snakke om tegn på kjærestevold og digital vold. Og så skal vi høre litt om forskningen til Solveig Bergmann fra NKVTS. Til slutt skal vi snakke om MeToo og seksuell trakassering, som selvfølgelig også er relevant her i Norge og på skolene. Altså. Så skal vi se her nå. Når vi snakker om ungdomsrelasjoner her i dag, så er det jo ikke bare fysisk samvær vi snakker om. De har jo en ny arena å være sammen på gjennom sosiale medier, og med de fordelene og ulempene som det har. Når vi voksne tenker tilbake på den tiden vi selv gikk på ungdomsskolen, så var det litt annerledes enn det er i dag. Så selv fikk jeg min første telefon når jeg var 12 år, og jeg hadde ikke noe kamera eller noe Instagram eller noe YouTube. Vi var ikke tilgjengelig på samme måte som det ungdommen er nå. Og vi måtte ikke oppdatere hele skolen om våre egne bedrifter natt og dag. Og på Snapchat og på TikTok, vi satt ikke inne og spilte på padden i timesvis alene eller sammen med venner på sengekanten. Når vi gikk fra skolen, så la vi også skolegården fra oss på skolen. Og det gjør jo ikke ungdommen nå. Nå skal vi kikke litt på, hvis dere ser på den plansjen her, så kan dere se at de fleste ungdommer, 99% av alle ungdommene bruker Snapchat, TikTok og Instagram. Og de fleste bruker det daglig. I snitt så ser vi at man bruker det kanskje 3-4 timer hver ungdom. Her deler de bilder og tekst og video om livet sitt. Og noen ungdommer som vi har snakket med sier at de sender hundrevis av såkalte snaps om dagen. Noen kanskje 500 hver eneste dag. Og for meg som er oppvokst uten sosiale medier,
så er jo det her et helt ufattelig antall kontaktpunkter med andre mennesker på en dag. Og det er bare Snapchat. I tillegg så kommer Instagram og Facebook og TikTok og så videre. Og så tenker kanskje vi voksne, blir ikke de litt slitne av å bruke så mye tid og krefter på å holde kontakt med mennesker de kjenner og ikke kjenner? Det er ikke godt å si. Men det er i hvert fall sånn de unge lever sine liv, litt sånn på siden av det livet som vi voksne lever. Og på plattformer som vi kanskje aldri besøker eller kjenner til. Og med mennesker som vi foreldre av og til ikke aner hvem er. Så det er jo her vi foreldre må komme inn i bildet. Vi må hjelpe dem å sette grenser for seg selv, for hva de skal dele og hvem de kan dele til, sånn at de ikke plutselig befinner seg i en situasjon som har gått helt over styr. Og for å få det til, så må vi jo først og fremst skaffe oss litt kunnskap om hva de forskjellige problemene eller utfordringene de unge ofte møter på sosiale medier. Og som vi alle vet, så er det jo ikke alltid så lett å få ungdommen til å åpne seg og snakke om hva som skjer i livene deres. Så da må vi få tak i den kunnskapen på andre måter. Selv om det meste av kommunikasjonen som skjer i sosiale medier er uskyldig og god kommunikasjon, så vet vi jo at det skjer mye der som de unge selv kan synes er vanskelig å håndtere. Og her har vi listet opp de vanligste, hva skal jeg si, utfordringene da, som unge ofte møter på nett. Og det aller typiske er jo dette med å få tilsendt dick pics, som det heter, eller nudes. Eller at de sirkulerer sånne bilder av ungdommen på skolen. Og det er ikke lenge siden det var en sånn sak på en av de skolene der som jeg bor, hvor noen av ungdommene hadde delt bilder av to ungdommer som hadde sex, som ikke visste at de ble tatt bilde av. Og bildedeling er jo helt vanlig, og mer om det skal vi snakke litt om senere, men seksuelle kommentarer på nett er jo også noe som mange ungdommer opplever, og det samme med seksuell trakassering. Og så vet vi også at sosiale medier er spesielt godt tilrettelagt for ryktespredning, og du kan jo nå et uendelig antall mennesker på veldig kort tid. For eksempel via den appen som heter Jodel, så kan du spre hva du vil helt anonymt. Og som vi har sett i det siste også, mobbing og rasistisk hets, det skjer også veldig ofte. Og vi har sett hvordan den sjokkerende mobbesaken i Lillesand har utspilt seg i sosiale medier, og hvor mye rasisme som florerte blant de ungdommene. Og det vet vi også at det er mange samiske ungdommer som opplever rasisme, nedsettende kommentarer på grunn av etnisitet, og det, eller skikker og tradisjoner, og det er nok mye vanligere enn det mange tror. Så det som noen ganger skjer er at det som før kanskje var lokale rykter om at noen er en hore for eksempel, nå har potensialet til å bli spredt over både kommune- og landegrenser. Sant? Nå hjelper ikke det alltid å bare bytte skole hvis man blir mobbet, fordi at ryktene kan ha spredt seg til andre skoler i nærheten eller rundt i landet. Og bilder av ungdommer som har sex kan bli spredt for alle vinder. Og det er jo ikke all informasjon som ungdommen egentlig deler som de tenkte skulle være tilgjengelig for hundrevis av andre ungdommer. Så sånn sett så kan vi si at sosiale medier har skapt muligheter for nye typer av utfordringer som vi foreldre kanskje ikke har så mye kunnskap om. Og noen av disse utfordringene finnes det veldig enkle og greie råd for å håndtere, mens andre kanskje ikke er så rett frem som man kanskje skulle ønske. Så det vi starter med aller først, det blir bildedeling. Fordi at ungdommer i dag, vi kan tenke at de er del av en ny visuell kultur. En kultur som mediene har egentlig resultert i. Og hva mener vi når vi sier visuell kultur? Jo, ta Snapchat. En app hvor du sender bilder og tekst og video. Og så kan du sende til veldig mange på en gang. Og etter at du har sett på det bildet eller den videoen, så blir det borte. Da blir det slettet for alltid. Og jeg som ikke er ungdom, jeg tenker jo, sant, hva er vitsen med det? Sånn, bilder skal jo ikke bli borte. Vi voksne, vi samler jo på de, og vi lagrer de, og vi putter de på eksterne harddisker og printer de ut, og rammer de inn og lager album og scrapbooks og alt det som er. Mens for oss er jo bildene noe spesielt, sant? For det, ja, de var jo ikke så gamle at de er sjeldne, men det var ikke så, vi tok ikke så masse bilder før. Det var ikke sånn bruk og kast. Vi voksne vil gjerne ha de for alltid. Men sånn er det jo ikke for ungdommen nå. For det at, ja, Instagram er jo en sånn type et perfekt album, men dagens ungdom tar jo 200 bilder om dagen. De kan ikke lagre alle de bildene. Det finnes jo ikke noen harddisk som kan takle det volumet. Og bildene er jo heller ikke perfekte, sant? Det er ikke meningen at de skal være det. Så hvorfor sender de da et vanvittig antall med snaps og bilder om dagen, for eksempel? Jo, det er fordi at de bruker bilder på en annen måte enn det vi gjorde, når det var knapphet på bilder.
de bruker bilder og korte videosnutter for å holde kontakt, for å si veldig mye med veldig få ord. Og så tar det mye kortere tid å bare ta et bilde eller en liten videosnutt enn å skrive lange avhandlinger, sånn som vi voksne gjør på SMS for eksempel. Sånn sett kan du tenke at bildedeling er en ny type ungdomskultur, en visuell kultur, der de deler stort og smått og hverdagsbilder og selfies og nakenbilder og alt imellom der. Sånn sett så er jo ikke bildedeling negativt i seg selv. Men ungdomskultur, det er musikk, det er film, det er vennskap, det er kjæresteri, og så er det seksualitet. Og så er det ikke overraskende at bildekultur også omfatter bilder av litt mer sånn intim karakter, da, som nakenbilder for eksempel. Og dickpics og nudes og alt det her. Og så kan man spørre seg, er alle bilder ok å sende? Mange voksne blir nok litt overrasket over hvor mange barn og unge som for eksempel har mottatt et nakenbilde som de ikke har bedt om, eller som har blitt spurt om å dele et bilde av seg selv. Og hvis vi ser på tallene som er på sliden her, så ser vi at over 40% av alle 13-18-åringer har mottatt et nakenbilde. Dette er fra Ungdata-undersøkelsen. 46% av 13-18-åringer har også blitt spurt om å sende eller å dele et nakenbilde av seg selv. Vi snakker egentlig om et fenomen som nesten halvparten av alle unge mellom 13 og 18 har opplevd. Og du kan også være ganske sikker på at også din ungdom i denne alderen enten kjenner noen som selv har mottatt, eller har sendt, eller blitt spurt om å dele et intimt bilde av seg selv. Og de aller fleste som sender bilder av seg selv gjør det jo til en kjæreste, eller til noen de stoler på. Men vi voksne vet jo at vennskap og forhold, det kan endre seg. Og et bilde som er delt i fortrolighet, det kan komme på avveie. Så hva skal vi si til dem? Hvordan skal vi snakke med dem om det her? Skal vi prøve å nekte dem å sende sånne bilder? Tja, for det første så er det jo ikke sånn at alle sender nudes, som det heter. I virkeligheten så er det kun 12% av de norske 12-18-åringene som sier at de selv har delt et nakenbilde av seg selv det siste året. Selv om langt flere har mottatt sånne bilder. Så det er lett å tro at det er veldig vanlig å sende nakenbilder. Og det kan jo være faktakunnskap som det kan være fint å bruke som en slags realitetsorientering når man snakker med barn og unge. Ofte så tenker jo ungdommer at noe som noen gjør, automatisk betyr at det er noe alle gjør. Og det er det jo ikke nødvendigvis. Og deling av intime bilder trenger jo ikke bare å være negativt. Det er jo mange av oss voksne som også bruker bilder til å formidle vår kjærlighet, for å si det sånn, til andre samtykkende voksne. Og det er jo litt det som er stikkordet. Det må jo være et samtykke involvert. Et entusiastisk samtykke. Fordi at vi vil ikke at et intimt bilde skal oppfattes som et overtramp, eller i verste fall falle inn under det som faktisk er kriminelt. For det å dele nakenbilder, det kan være fint, og det kan være spennende, og det kan være en av de få måtene vi kan uttrykke litt kjærlighet på nå i koronatider. Men det er en fin linje, for det kan også være ulovlig. Og det er det også litt fint at ungdommen vet. Og det er jussen rundt deling av nakenbilder ganske tydelig på. Det er for eksempel ulovlig og straffbart å sende et nakenbilde til noen som ikke har bedt om det. Litt forenklet så kan man tenke på det som blotting. Og hvis personen som mottar bildet er under 16 år gammel, så er det uansett ulovlig å sende et nakenbilde til han. Og ikke minst, å ta og oppbevare eller dele seksualiserte bilder av barn under 18 år, det defineres faktisk som seksuelle overgrep. Og det betyr at en 18 år gammel jente eller gutt som deler videre et nakenbilde av en annen person under 18 år, kan dømmes for seksuelt overgrep. Og det er det også litt viktig at ungdommen vet. Så her har vi en opplysningsjobb med ungdommen om hva som faktisk er lov eller ikke. For det er veldig mange barn og unge som blir sjokkert av å høre dette lovverket. Vi i Reform har jo snakket med tusenvis av ungdommer rundt i Norge, og mange vet ikke dette. Men nå har vi jo faktisk også Skam, da, den serien på NRK, som har gjort en kjempejobb med opplysning. Så den kan jo være et veldig sånn stalltips å anbefale til de unge hvis man skal snakke om disse temaene her. Ja, så er det jo mange unge som opplever at intime bilder av de sirkulerer. Kanskje fordi en tidligere kjæreste har spredt de, eller at de har blitt fotografert på en fest, eller uten at man har visst det da. Og det er jo ikke alltid at de unge forteller om det til foreldre, for eksempel. Ofte så kan de gå rundt alene med disse bekymringene lenge. Og hvorfor gjør de det? Sant? Det må jo være veldig tungt å sitte helt alene i en sånn situasjon, spesielt når du er ung. Så hvorfor forteller ikke de om de tingene her hjemme? Det kan du jo
være ganske mange grunner til, holdt jeg på å si. Vi har listet opp noen av de grunner som, som forskning og våre møter med ungdom forteller oss om grunnen til at ikke de forteller. Og stort sett så handler det ofte om at de er mindre og mindre hjemme. At de, ja, de bruker andre mennesker rundt seg til å snakke. Men hvis vi skal komme i posisjon til å snakke om dette her, så er det litt viktig å være klar over det som ungene, eller ungdommene da, ofte selv peker på for å kunne ha en sånn åpen samtale eller dialog. Og noen av disse tingene kan vi jo, ja, vi kan faktisk gjøre noe med det da. For ofte så tror for eksempel ungdommene at de voksne ikke kommer til å forstå problemet. Og nå i dag lærer vi jo om det, så vi kommer til å forstå det. Eller de tenker at de voksne ikke kan hjelpe, eller at det var deres egen skyld at det skjedde, det som har skjedd. Og noen vet ikke at det var galt. Var det så galt, sant? De vet ikke hva som er lov. Og noen tenker at ikke de har tid, sant? De får travel med skole og alt som skjer, eller at mamma og pappa ikke har tid. At man er opptatt med andre ting. Sånn at, og dette er det ungdommen selv forteller. Så jeg tenker at et tips til en liten øvelse til dere der hjemme, som dere kan tenke litt på etter det her, etter den temakvelden her, er å si hvis din ungdom da har trukket seg tilbake, eller har mindre sosial kontakt, fordi han eller hun, ja, har blitt utsatt for noe sjikane eller hets eller noe sånt på et lukket forum som du ikke vet om. Hva kan være grunnen eller hindringen for at akkurat din ungdom ikke vil fortelle til deg? Det kan være en av de grunnene du ser her passer, eller så kan det være noe helt annet. Tenk litt på det, og så går det an å spørre ungdommen din også. Tror du at du ville fortalt noe sånt til meg? Føler du at det er trygt å si sånne ting til meg? Det kan være at det kan gjøre litt susen også. Nå skal vi gå videre her. Nå håper jeg at jeg holder tiden min. Jeg nevnte det å nekte ungdommer å sende nakenbilder, eller nudes og dickpics, eller å si at ikke det er lov. Og nå er jeg litt tvilende til effekten av det, man kan jo prøve, men jeg vet ikke om dere, men min erfaring er ofte at forbud og påbud kan føre til det motsatte av det man ønsker, spesielt når det gjelder ungdom, men også voksne for den saks skyld. Ofte så risikerer du at de gjør egentlig akkurat det du har bedt dem om å ikke gjøre. Og ofte så kan man komme litt lengre med ja, en samtale, en type refleksjon. Og det er jo det vi foreldre som må åpne opp for det, sant? Vi kan ikke vente til ungdommen selv kommer og spør. For det kan jo hende at det aldri skjer. Og så kan det hende at de tenker at, det, ja, at ikke det, vi foreldre ikke vet så mye om dette, eller at ikke vi kan så mye om dette. Og det så vi jo på den forrige sliden også. Mange tror jo at vi ikke engang har tid. Så her må vi rett og slett gjøre det klart fordi at vi har tid til sånne ting. Og hvordan skal vi åpne en sånn prat? Det, kan jo ikke, det er jo ikke alltid så lett. Men et godt tips kan være å åpne på en kjøretur, for eksempel, til trening eller et annet sted som krever litt mer enn 5 minutter kjøring. Da. En situasjon der dere ikke nødvendigvis sitter overfor hverandre og har type øyekontakt, en dedikert samtale, men at du bruker de litt sånn avslappede situasjoner til å lufte tema som du har lest i avisen, for eksempel, eller som du har hørt om her i dag, at du introduserer det litt sånn fra en annen sitt perspektiv, da. At ikke du tenker på din ungdom nødvendigvis. For eksempel så kan du si, jeg leste i avisen om en gutt som hadde fått et nakenbilde av seg selv spredd for alle vinner. Har det vært noen sånne ting på din skole, for eksempel? Bare åpne litt den døren med å introdusere det temaet. Eller så kan du si, jeg leste at 40% av alle ungdommer hadde fått spørsmål om å sende nakenbilder av seg selv. Kjenner du noen som har fått et sånt spørsmål fra noen? Vær litt sånn undrende, stille litt nysgjerrige, åpne spørsmål om bildedeling. Det viktigste er ikke nødvendigvis hva du sier. Så lenge du viser at du er litt nysgjerrig, og ikke dømmende eller befalende, men ja, og ikke påføre skam eller å kjefte eller kreve for informasjon. Åpne den døren i en litt sånn trygt rom, og så kanskje kommer de og snakker med deg en gang de lurer på noe på eget initiativ. Det er jo lov å håpe. Skal vi se, må videre i slidene mine her. Ja, en annen ting som vi også, når vi er inne på dette med bilder, vi er ikke helt ferdig med det enda, det er hvordan bilder kan komme på avveie. Og hva slags bilder som er lov å videre sende av andre, og litt det med at bilder på internett er der for alltid. Det er noe sånn permanent ved det. Har det først havnet på nettet, så blir det nesten aldri borte. Og det er det ikke alltid at de unge skjønner. Sant? De er jo vant til at bildene på Snap for eksempel blir borte og blir slettet.
Sånn at det er lurt å ta ikke bare én, men mange samtaler om at det som ligger på internett, det er et slags, det har et evighetsaspekt ved seg. Og hvis noe først er spredd, så kan det være kjempevanskelig å bli kvitt. Per nå så vet jeg om én måte å få hjelp hvis et bilde har spredd seg, og det er det som heter slettmeg.no. Vi kan legge en link til det under arrangementet etterpå. Av og til så kan disse hjelpe. Men det som er, nok er det lureste, er å prøve å skape en sånn bevissthet rundt hva slags bilder det er vi har lyst til å dele, og hva slags bilder som er lurt å dele. Og så er det noe med dette med samtykke også. At ikke ta bilder av mennesker som ikke har sagt ja til å bli tatt bilde av. Hvis noen sover, er beruset, eller er redd, eller føler seg truet, så er du, da er ikke du samtykkekompetent. Da kan du ikke gi et samtykke om at du har lyst til å bli tatt bilde av. Så da, det må vi fortelle ungdommene, at ikke ta bilder av noen som ikke kan si ja, bevisst. For det er faktisk en kriminell handling. Så litt videre om på det med samtykke. Hvis dere har lyst til å ta en sånn samtale med ungen eller ungdommen, så finnes det en video på YouTube som man kan bruke. Den, den heter Så lett som å lage en kopp te. Vi skal ikke spille den av her nå, men den kan dere finne på YouTube. Vi kan også legge en link til den senere. Den forklarer det veldig greit hva det vi mener med dette med samtykke. Det er samtykke forklart gjennom en kopp te, så ta en titt på den, så skjønner dere hva jeg mener. En grei huskeregel, bare sånn når det gjelder dette med samtykke, er at hvis du som ungdom eller voksen, hvis du er i tvil om at kjæresten din eller vennen din vil mer, og det gjelder alt fra sex til bilder og alt imellom, så er det ikke noe tvil. Da må vi slutte, og så må vi spørre den andre hva han eller hun vil. Og der kan jo vi voksne være litt flinke rollemodeller også. Både må sette tydelige grenser for oss selv, men også å respektere barnas grenser. Hvis ikke de vil gi klem, så må vi respektere det. Og hvis ikke de vil bli tatt bilde av, så skal vi anerkjenne det. Som en grense som ungdommen har sagt. Dratt om for seg selv. Om for deg som voksen. Så kan vi bruke det som en læringssituasjon. Og si at selvfølgelig, hvis ikke du vil bli tatt bilde av, så skal ikke jeg ta noen bilder, eller legge ut noen bilder av deg på Facebook. Hvis ikke du vil. Det er det du selv som bestemmer. Så kanskje lærer de litt av det. Ja. Da begynner vi å runde av dette med bildedeling. Har dere noen spørsmål om det underveis, så still de i kommentarfeltet under, eller send de på en personlig eller en sånn melding på Facebook. Eller etter hvert, eller på slutten så kan dere også sende noen bilder, sende noen kommentarer hvis dere har noen spørsmål, så kan vi svare på det i kommentarfeltet også. Nå skal vi videre på et tema som kanskje virker litt sånn voldsomt å snakke om når vi tenker på unge, og det er det som heter kjærestevold. Det høres, ja, vold, sant? Det er veldig sånn hardt ord, og det høres skummelt ut. Men når vi snakker om kjærestevold blant unge, så tenker vi på alle de ugreie, grenseoverskridende, kontrollerende og noen ganger også fysisk voldelige tingene som kan skje i unge kjæresteforhold. Og hvorfor snakker vi om det i dag, og hvorfor er det relevant for dere som sitter og ser her på nå? Jo, fordi at forskningen viser på ungdommen her i Norge at gutter og jenter mellom 13 og 16 år er like voldsutsatte i sine nære relasjoner med kjærester som det voksne er. Og så kan man tenke at det var overraskende, men egentlig er det jo kanskje ikke det, sant? For det er jo ikke noen voksne som plutselig våkner en dag og blir voldelige. Disse tingene starter jo tidlig. Sånn at vi ser at like mange ungdommer er i kjæresteforhold eller venneforhold, der de blir utsatt for sterk kontroll, trusler, tvang, slag og spark og seksuelle overgrep som det som skjer i de voksne relasjonene. Og det er jo litt tabu å snakke om, også blant oss voksne. Og for å fjerne det tabuet, så må vi som foreldre hjelpe ungene våre. Vi må sette ord på det som skjer. Og for å sette ord på det, så må vi vite om det. For å vite om det, så må vi ha litt kunnskap om hvordan det kan se ut. Vi har ikke all verdens tid i dag, og Solveig som kommer etterpå skal snakke litt mer om vold generelt. Men jeg skal fokusere på det som kanskje er mest relevant for denne temakvelden her og akkurat nå. Og det er dette med digital vold. Som vi kommer til å fokusere på. Og hva tenker vi på da når vi sier digital vold? Det er viktig å understreke at digital vold er ikke noe nytt. Sant? Det er ikke en ny voldsform. Det er en gammel voldsform i ny drakt. Det er psykisk vold gjennom digitale flater. Og hva er det vi skal se etter da? Sant? Hva skal vi være oppmerksomme på?
Jeg vil at dere bare skal ta en kjapp titt på de to filmene her. Veldig, veldig korte. Ettminuttsfilmer på YouTube som dere skal få se. Og se om dere får øye på noen varselstegn. Ja, så dere noen varseltegn? Jeg så i hvert fall ingen. Vi foreldre kan sitte der intetanende mens gutten eller jenten vår blir utsatt for psykisk vold og trusler rett inn på telefonen mens de sitter på filmkveld med familien, uten at vi skjønner noen ting. Så det er derfor vi snakker om det her i dag. Det er derfor det kan være nyttig at vi vet hvordan de unge bruker telefonen sin og sosiale medier til å behandle hverandre sånn her. Vi har jo snakket om bildedeling, men visste dere at posisjonslokalisering er noe som mange unge bruker hver dag? De deler posisjonen sin med venner på Snapchat-kartet, deler det posisjonen gjennom Google Maps og andre sånne tjenester som det kan være verdt å ta praten om, egentlig er så lurt. Kanskje kan vi snakke med den unge om at er det så rimelig å kreve av venner og kjæreste at de skal vise hvor de er hele tiden? På Snapchat-kartet for eksempel, så kan man gå inn og så kan man velge å ikke dele sin posisjon. Det er bare en knapp man trenger å trykke på. De trenger jo ikke å vise andre hvor de er hele tiden. Og det er sånn typisk virkemiddel også som litt overkontrollerende kjærester kan bruke for å holde kontroll på hvor man er hele tiden. Og så er det noe med det å være konstant tilgjengelig, sant? Å svare på alle SMS-er og snapper på dagen og på natten og hele døgnet. Det kan være veldig belastende, og det vet jo vi voksne òg, sant? Å måtte være på telefonen absolutt hele tiden og måtte svare på absolutt alle henvendelser som kommer hele tiden. Og det er ikke alle barn og unge som skjønner det av seg sjøl, og som forstår at det kan være belastende for andre å bli avkrevd for respons døgnet rundt. Så én ting er å si til barnet sitt at du trenger ikke å svare på alt du får absolutt hele tiden, men det er noe med også å si at du trenger ikke å avkreve vennene dine eller kjæresten din for svar på alle henvendelser du sender med en gang.
Jeg var for eksempel nettopp vitne til et tilfelle med noen unge gutter der som jeg bor, hvor den ene gutten ringte konstant til den andre, om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, og ville vite hvor han var, når han kom, hvem han var med, hvorfor han ikke hadde kommet enda, og så videre. Og han som ble oppringt alle de gangene ble kjempestresset. Og det er ikke noe rart, sant? For han følte til slutt at han måtte finne på en god grunn til at han ikke var på vei enda, og selv om han hadde egentlig ikke gjort noe galt. Han var bare og lekte og var med noen venner. Sant? Og ingen av de mente jo egentlig noe vondt. Men det opplevdes utvilsomt ganske ubehagelig for han som ble utsatt for den telefonterroren. Og han andre, han som ringte, jeg er ganske sikker på at han ikke skjønte at det han drev med kunne oppleves så slitsomt ubehagelig. Så det med å respektere andres grenser og vite hvordan man gjør det, det er noe som vi må lære dem. I det må vi veilede dem så tidlig som mulig. Vi må fortelle dem at ikke de ikke må svare på alle henvendelser med en eneste gang. Vi må ikke vite hvor alle vennene er til enhver tid. Og det kan faktisk være litt urimelig å kreve at kjæresten din skal være tilgjengelig til alle døgnets tider på alle kartene og alle meldingstjenestene. Og så har dere, jeg vet ikke om dere kan se det, men dere ser at jeg har et punkt her som, om passorddeling. Så vet vi at det er mange, det vet ikke jeg om det er et gammelt eller nytt fenomen, men det viser seg at det er veldig mange ungdommer som pleier å ha noen fortrolige venner da, som de deler alt med, også passord til telefonen. For eksempel gjennom å legge noen av vennene sine fingeravtrykk inn på telefonen, sånn at man kan åpne telefonen med hverandres fingeravtrykk. Og ja, det her hørte jeg om ganske nylig, og jeg hørte fra ungdommer selv. Og dette er helt sikkert, sant? Det er godt ment, og det kommer fra et godt sted, og de vil vise hverandre tillit, og det er helt sikkert uskyldig. Men det kan være fint å snakke litt om at kanskje vi bør holde privat tilgang til våre, den type kanaler, sånn som smarttelefoner og PC-er og sånne ting, nettbank, bilder, og hva som er greit å dele med venner, og ikke dele med venner. Passord er jo en sånn ting som bør være hemmelig for andre enn deg selv. Så spør ungdommen, er det sånn at du deler passord med vennene dine, eller har dere byttet tilgang til fingeravstriksåpning, eller sånn face, sånn ansiktsgjenkjenningsåpning for eksempel. Spør litt hva de tenker om det. Nå har vi kommet litt til veis ende for min del, så jeg skal ta en liten pause med snakkingen, og så skal jeg overlate ordet til Solveig Bergmann fra NKVTS. Og etterpå så får vi høre litt fra min kollega Ole Nordfjell, som skal snakke om seksuell trakassering. Det var jo en stor diskusjon for et par år siden med de tre jentene fra en ungdomsskole i Oslo, som skrev en kronikk om seksuell trakassering og MeToo i skolegården, og hvordan MeToo aldri kom egentlig ordentlig til skolegården. Så jeg regner med det er et tema som dere alle kommer til å dra nytte av og lære mer av. Før jeg gir musen og ordet videre til Solveig, så skal jeg bare sprite i god koronastil. Sprite den musen som vi må dele på. Sånn. Og da sier jeg bare, vær så god til deg, Solveig. Takk skal du ha. Ja, hei. Jeg heter Solveig Bergman. Jeg kommer fra Nationalt kunskapscenter om våld och traumatisk stress. Tack till Reform för invitationen till detta spännande seminar. Och som det säkert hör så är mitt morsmål finlandssvensk. Men jag prövar att snacka någon slags svorsk. Så det ska säkert gå bra. Våld i nära relationer, sexuella övergrepp och kränkelser. Det är tunga, vanskliga ting. Och det är ett stort spektrum av forskjelliga fenomener men som också samtidigt relaterar till varandra. Och det är väldigt viktigt att vi huskar på att våld och övergrepp känner icke-nationala gränser. Ingen samfund och inga befolkningsgrupper i ett land är oberört av det. Både kvinnor och män rammes. Både jenter och gutter kan rammes. Och också de som utövar våld, kränkelser, övergrepp är av bägge kön. Så det är viktigt att vi icke utgår från stereotypier och tänker oss att det är på en annan måte. Det kan vara gutter som utsätts för sexuell våld, övergrepp
och det kan vara jenter som utövar våld. Samtidigt är det viktigt att vi också huskar, och det visar forskningen, att det är mest kvinnor som rammes av den allvarliga kontrollerande vålden i familjer, av partner, av äkteman, käresta. Och det är mest jenter och kvinnor som rammes av sexuella övergrepp. Men det är icke utelukkande så. Och det är viktigt att huska. Det är också viktigt att vi tänker på att våld är icke bara något som sker i familjen eller i nära relationer. Utan det är också något som kan ske på utearenor. Och det är också något som kan ske mellan jämnaldrande ungdomar, som vi allerede hörde i det föregående inlägget. Vi har en relativt ny studie på NKVTS som ser på norska ungdomar mellan 12 och 16 år. Den så kallade UEVO-studien, där ungdomarna själva rapporterar om vad de upplever och har upplevt. Och där är väldigt många spännande resultat. För exempel att 1 av 5 ungdomar har upplevt sexuella kränkelser från jämnaldrande. Och då visar vår forskning att i 2 av 3 tillfällen är en gutt utöver. Så det visar ju att det också kan vara en jente som utövar den typen av kränkelser. Det är fortfarande väldigt begränsat med forskning om omfång av våld av olika typer i samiska samfund. För det här som jag just snackade om, det var den generella bilden. Vi har Astrid Eriksen, en forskare på Oslo Met med bakgrund i Tysfjord, som samman med kollegor har samlat in data från samiska områden i Nordnorge. Och där har vi spännande resultat. Och det visar att personer med samisk bakgrund har högre förekomst av alla typer våld då man sammanliknar med icke-samer i samma regionala område. Och det här betyder alla typer av våld, från allvarligt våld som är kriminaliserat i lovgivningen till mindre allvarlig våld. Och det handlar också om både våld som man har upplevt idag eller under det sista året, men också under hela ens liv. Så de här respondenterna, eller de som svarar på spörreschema av Astrid Eriksson och kollegor, var vuxna. Men de berättar också om upplevelser från sin barndom och under hela deras livsfas. Så att det är mer vanligt med våld bland personer med samisk bakgrund. Och också om vi ser på sexuella övergrepp, så är det bland kvinnor ett vanligare fenomen än bland icke-samiska kvinnor. Däremot bland män var skillnaden, forskellen, icke så påtaglig. Men det här är viktig forskning som vi må gå vidare med och samla in nya data. Så att tillsvarande resultat har vi också i forskning från andra urfolk. Och det är också spännande. För då kan vi diskutera också vad kan detta i så fall ha att göra med. På NKVTS genomförde vi för ett par år sedan en studie som Sametinget samman med Justitiedepartementet finansierade. Vi intervjuade eller vi diskuterade med personer från hjälpeapparat och politi i olika samiska regioner om varför våldsutsatta icke söker hjälp, och det handlar både om ungdomar, barn, vuxna, äldre. Och om det kan finnas speciella problem, hindringar, utfordringar i samiska samfund som står i vägen för att söka hjälp. Det överordnade spörsmålet för forskningen var akkurat det jag sa just. Finns det särliga barriärer? För det vet vi inte. Och mer konkret ville vi diskutera med de här tjänsteutövarna från hjälpetjänster. Allt från barnevärn till politi. Spörsmål som, vilka erfaringar har de
med arbete, med våldsarbete i samiska samfund? Vilka utfordringar upplever de? Vårdan kan deras arbete utvecklas? Och anser de att det finns speciella samfunds- eller kulturella förhållanden som kan ha betydning för hantering av våld i samiska samfund? Och det vi konkret gjorde var att vi intervjuade ansatte i olika i fokusgrupper där vi samlade personer från det lulesamiska, sörsamiska och nordsamiska området. Och det är väldigt vanskligt att tänka sig att är de här barriärerna för att söka hjälp eller att snacka om det man har upplevt, är de allmänna eller är det något speciellt? För våld är sensitivt, ett sensitivt tabubelagt tema överallt. Bland ungdomar, bland äldre. Och det är väldigt få, det visar forskningen, både hos oss och i andra länder, som söker hjälp. Om vi igen ser på norska ungdomar så visar vår studie på NKVTS att kun en av fem ungdomar som har varit utsatt för våld eller övergrepp eller sexuella kränkelser av olika typer har varit i kontakt med hjälpeapparat. Så ungdomar som är utsatta snackar inte med föräldrar, de söker inte hjälp. De snackar inte alltid med sin lärare eller det är få som gör det. Och det är ju en fälles utfordring för oss alla. Vårdan ska vi få ungdomarna och också vuxna att snacka om det. Ofta har vi upplevt som forskare att till och med personer som är pensionister säger jag har aldrig förtalt någon om vad jag har upplevt. Det gör jag första gången med dig som forskare. Så det är något som vi må göra något åt. Och det är ju möjligt att det är något fenomen i det samiska samfundet som gör att ansatte inte heller vågar sporra om våld och övergrepp. Så det är inte bara det att du inte tör att snacka om du själv är utsatt. Utan det kan ju också hända att läraren, barnevärns ansatte, politi, fastlägen inte tör att sporra. Och det i sin tur kan föra till att våldsutsatte icke får det samma tjänstetillbudet i Sápmi som på andra städer i Norge. Vi snackar om språk- och kommunikationsutfordringar. Det är ju inte bara själva språket, det att du har tillgång till tolk till exempel om du har behov för det. Utan det kan ju också vara något med kommunikationsmåten, särskilt när det handlar om sensitiva och följsamma och tabuiserade ting som gör att man snackar indirekt om problem. Det här var något som många som hade jobbat i samiska samfund sa att hjälparen också, om man inte själv har samisk bakgrund, så må man vara kulturkompetent och kultursensitiv och veta att det kan ibland finnas forskeller i måten vi kommunicerar på. Det finns också de som fortalt till oss att i och med att sexualitet, kropp, kön, alla de här spörsmålen är så tabuiserade så kanske det inte finns hela språk och termer som man kan bruka om övergrepp på i forskjelliga samiska språken. Ett citat från en av våra informanter. Ofta spör de, tror du det här är att tråcka över gränsen eller icke? Väldigt ofta får jag sådana aha-tankar. Vi vet inte själv en gång och vi manglar ett språk för detta. Många har upplevt både det ena och det andra men vet inte det hela att det var galt. Det manglade tillitet till det norska storsamfundet kan också vara en faktor i sammanhanget. Det vill säga manglande tillit bland åtminstone en del av de samiska våldsutsatte till myndigheter, till hjälpeapparatet, till det norska storsamfundet som följer av den förnorsknings- och assimilationspolitik som har blivit utövd i Norge under årtionden, om inte längre. Och detta kan också påverka särlig möte mellan en person som är berört och rammet av våld
och tjänsteutövare som inte har samisk bakgrund själv. Och det betyder att man, det är viktigt att man som hjälpare kan visa ydmjukhet, sensitivitet, men att man inte heller ska vara alltför försiktig. Och då har jag ett citat här. Från en av som jobbar då med våldsutsatte i samiska samfund. Min erfaring är att hjälpeapparaten blir väldigt sån, oj, det är en same. Jag kan inte spåra om någonting, för då kränker jag. Men min uppfattelse är att de som är offer för våld ofta säger, ja, men det var ingen som spurte. Det var ingen som sa någonting och det var ingen som öppnade upp och inviterade till att snacka om det. Taushetskulturen. Tausheten om våld i tette små lokalsamfund tränger icke vara i kun i samiska samfund. Detta är ett generellt fenomen i små samfund. Där våld och övergrepp hålls innad i familjen. Det är små lokalmiljöer där alla känner alla. Och icke minst i Nordnorge så finns det forskning som visar på och erfaring som visar på att lestadianismen kan ha roll i sammanhanget. Igen ett citat. Ett annat aspekt i det att vara innanför också är att man har ju med sig hela sin egen ballast, icke sant? Med allt det som folk vet om dig och din familj och vem du hör till och vad slags relationer det har haft i förhållande till folk tidigare. Släktsamfundet. Det samiska släktsamfundet. Många av i fokusgrupperna förtalte oss att det är en stark sammanhållning i den utvidgade familjen i en del av det samiska samfundet. Och det är ju också något som vi känner till från andra kulturer. Och det är inte så länge sedan vi hade liknande fenomen säkert också i storsamfundet i Norge. Och då är det ju möjligt att melda frå och fortälla eller anmelda till politi om att man har blivit utsatt för sexuella övergrepp och våld från närsläkt. Det kan ha stora konsekvenser om man är icke beredd att ta den risikon. Och flera våldsutsatte kan då sätta sina egna behov till sidan för att ivarata familjen och familjens ära. Det är en rädsla för att mista tillhörighet och identitet. Ett citat. Du vet att du blir utstött och då har du ingen. Då kan du plötsligt bli helt alena. Och vem är jag då? Var har jag tillhörighet då? Och som sista punkt i det här sammanhanget så var det många som jobbar i samiska samfund som understräcker det att det finns en stark stereotypi och myt i det samiska samfundet om att det är viktigt att man är stark och att man kan tåla allt. Ett ideal om att den äkte samen är stark och tålar allt och att detta kanske också kan bidra till tausheten. Möjligt att detta med den här starka identiteten och den starka samiska mannen och också kvinnan har nog att göra med årtionden, århundraden av undertryckning och diskriminering och assimilering. Att det är något som man har varit tvungen att ta in som en del av identiteten. Det här är väldigt spännande att tänka på och forska om. Men våra informanter sa att detta är något som förväntas av både kvinnor och män. Och då har jag mina sista citat. Jäntar blir upplärt till att, ja men sån där är det bara. Det är en del av packa med att vara jänte och en del av packa med att vara kvinne. Bara bit tänderna samman. Och det är sån jäntar blir socialiserat. Man ska vara den ansvariga, hålla familjen samman, tåla allt och vara stark. Samtidigt är det möjligt att det är ännu vanskligare för män och gutter att fortälla om kränkelser och övergrepp man har blivit utsatt för. Citat. Om en samisk man är så svag
att han lär sig utsättas för våld eller övergrepp är han icke en riktig samisk man. Han är varken helt same eller helt man. Och det här var alltså icke noe som den som sa nödvändigtvis själv ansåg, men sa att det är en vanlig uppfattelse i miljöerna som han eller hon jobbar med. Vad gör vi då? Vägen vidare. Vi behöver upplärning, kompetenshöjning i tjänsterna, i samiska samfund och självsagt överallt. Men kanske det finns någon speciella utfordringar vi må tänka på. Vi behöver bättre tillrättaläggning av tjänstetillbudet. Språk och kulturkompetens är viktigt. Och icke minst så tror jag att vi som icke själva har samisk bakgrund och vi som jobbar med våld i nära relationer i samiska samfund, det är viktigt att vi reflekterar över vår egen position, vår egen maktposition och prövar och tillämpa en kultursensitiv tillnärmning. Min sista slide. Jag tror, och många med mig tror, att vi är inne i en brytningsfas. Och ungdomen visar här vägen. Det är starka krafter i sving för att bryta taushetskulturen i Sápmi om våld, övergrepp och kränkelser. Dessa spörsmål och saker som har att göra med kropp och kön, sexualitet, har nu kommit på den offentliga dagsorden. Och det tror jag också att detta seminarium och intresse för det spörsmålet i Sápmi är ett uttryck för. Tack för mig. Jo, tusen takk til deg Solveig, for en veldig fin gjennomgang av det vi vet i dag om vold og overgrep i samiske og i storsamfunn for øvrig. Nå skal vi høre litt mer fra Ole Nordfjell, min kjære kollega, som skal snakke om seksuell trakassering blant unge. Vær så god, Ole. Jeg vil snakke om seksuell trakassering. Hva er det? Hvorfor driver ungdom med det? Og hvorfor er seksuell trakassering skummelt? Hvis jeg sier me too, så skjønner de fleste hva seksuell trakassering er. Og at det ofte handler om makt. Makt i form av posisjon og lederskap. Og at noen misbruker denne makten for å få seg sex, eller også dytte andre ned. For ungdom så kan makten bestå av å være populær, være eldre, eller også det å være mange mot en. Mange av de eksemplene som Danell trakk fram i sin innledning, for eksempel det å spre nakenbilder av andre, eller dickpics, skrive stygge ord i meldinger til andre, ofte er også dette seksuell trakassering, og deler noe av den samme dynamikken. Enten det foregår ansikt til ansikt, eller det foregår på nett. Hva slags dynamikk er dette? Jeg synes det er nyttig å se på skolen som et sosialt landskap, eller det er skolemiljøet, eller sosiale medier. Og ungdom, de bruker da denne arenaen til å finne ut hvem de skal være som kvinne eller mann. Og det er en prosess, og i denne prosessen så er det noen identitetsmarkører som er viktige. Kropp og utseende, og gjerne klær, seksuell orientering og kjønnsidentitet. Hvem er det som jeg ønsker å tiltrekkes? Hvem er det som jeg ønsker å orientere meg mot? Kulturell tilhørighet, for eksempel om man har samisk bakgrunn eller ikke har samisk bakgrunn, klassebakgrunn, for eksempel hvor man bor, ens egen økonomi og foreldrenes økonomi. Og seksuell trakassering er ofte et maktmiddel eller en kamp eller et middel i en maktkamp til å hevde seg selv og sin attraktivitet på andres bekostning. Og det er en forklaring til at seksuell trakassering ikke bare foregår mellom kjønnene, men også innad i kjønnsgruppene. For eksempel mellom gutter og mellom jenter. For eksempel at en gutt gjør seksuelle bevegelser og hentydninger overfor en annen gutt for å markere egen overlegenhet og dytte den andre ned. Og tilsvarende
at jenter bruker begreper som hore eller sprer rykter om andre jenter for å heve seg selv opp og dytte andre ned. Isolert sett så kan disse handlingene virke bagatellmessige. Men poenget den ødeleggende kraften som handlingene kan ha overfor den som utsettes. Det kan være at noen utsettes gjentatte ganger, at det har et element av mobbing, at det alle mot en, at det foregår i det skjulte, eller også at den som utsettes har vanskelig for å vegre seg mot det, eller har vanskelig til å fortelle det til andre. Undersøkelser viser at i det sosiale landskapet som ungdom en del av, at det noen som rammes oftere enn andre. Det gjelder oftere jenter som kommer tidligere i puberteten. Det ungdommer som har mer seksuelle erfaringer enn andre. Lesbiske, bifile og transpersoner og homofile. Ungdommer med nedsatt funksjonsevne. Kort fortalt, ungdommer som skiller seg fra majoriteten oftere utsatt for seksuell trakassering enn andre. Og du i en del av en samisk minoritet på en skole, så kan det gjøre deg mer utsatt. Men det viktig å ha med seg at det ingen grupper som forskånet. Seksuell trakassering kan ramme alle, og det rammer for så vidt alle, uavhengig av tilhørighet. Og vi, foreldre og skolen, har et ansvar for å lære å hevde seg uten å trakassere andre. Vise hva som greit, ugreit, og hva som lovlig, og hva som ulovlig. Når vi snakker om seksuell trakassering, hva slags type handlinger det vi snakker om da? Det handler om fysisk seksuell trakassering, det ofte det som man tenker på. Blitt tatt på brystene eller i skrittet mot sin vilje, blitt holdt fast eller klemt på en seksuelt ubehagelig måte, blitt kysset mot sin vilje, tvunget til oralsex eller samleie. Og det også uønskede seksuelle kommentarer om kropp og utseende eller privatliv som vi har vært inne på. Seksuell ryktespredning, at man kommer med seksuelle ønsker og krav, for eksempel at hvis man skal få være med på en fest, eller skal man være med på en biltur, eller få sitte på med bilen, at man da kommer, da må du gjøre ditt og datt. Det også seksuell trakassering. Eller på en nedsettende måte blir kalt homo, lesbe, eller lignende homonegative karakteristikker. Her vil jeg også vil at dere ser på omfanget av de ulike formene for seksuell trakassering. Det i denne undersøkelsen fra 2014 fra videregående skole ser dere at det svært mange jenter, men også en god del gutter som utsatt for de ulike formene for seksuell trakassering. Og som vi ser, så gutter betydelig mer utsatt for homonegative bemerkninger enn det jenter Heldigvis så omfanget av seksuell trakassering nasjonalt gått noe ned siden denne undersøkelsen. Men det store variasjoner. Noen steder så det et stort omfang av seksuell trakassering, andre steder et lavere omfang. Heldigvis så nok også på grunn av koronarestriksjonene de fysiske delene av seksuell trakassering mindre forekommende. Men det kan være at det mer enn noe som foregår på nett. Vi må ta inn over oss at seksuell trakassering skremmende vanlig. Og hva slags konsekvenser har dette for ungdommene som rammes? Seksuell trakassering har mange av de samme konsekvensene som kjærestevold og vold generelt, som lav selvfølelse og depressive symptomer. Enkeltvis kan som sagt slengbemerkninger og berøring virke bagatellmessige. Men hvor alvorlig konsekvensene kommer an på hvor ofte personen rammes, ikke bare hvor grove de enkelte handlingene Det kommer også an på hvordan ungdommen har det ellers, om vedkommende har mange venner å støtte seg til. Det skumle med seksuell trakassering at det bryter ned den enkeltes forsvarsverk. Det forsvarsverket til å stå opp for seg selv og sin egen integritet. Og det
er jo noe av det viktigste som barn og ungdom har med seg videre i livet. Og når den, hvis den muren blir brutt ned, så er det fare på fære for ungdommens videre utvikling. Innledningsvis så snakket Danell om hindringer for å få ungdom til å fortelle om ting, og ikke bære ting for seg selv. For eksempel om nakenbilder som sirkulerer, eller om andre alvorlige krenkelser. Nå på tampen så tenkte vi å summere opp hva som kan være lurt for å få ungdom til å senke tersklene til å prate. La meg først si at det må være opp til ungdommen om de vil dele eller ikke. Når det gjelder de alvorligste seksuelle overgrep, så vet vi at ungdom ofte bruker lang tid før de klarer å dele med andre. Og uansett alvorlighetsgrad er det mange som ikke vil bruke foreldre. Og da er det fint at det er andre som kan hjelpe. Og helt til slutt her, så vil det komme en plakat med kontaktinformasjon til viktige hjelpeinstanser. Det vi foreldre kan gjøre, det er ha en åpen dør og være interessert. Dele erfaringer og følelser. Deler du aldri hvordan du har det, kan du heller ikke forvente at andre forteller ting til deg. For å få, så må man gi. Og man kan fortelle for eksempel om andre du kjenner som har blitt utsatt for seksuell trakassering, eller andre som har levd i et destruktivt parforhold. Det kan være en døråpner. At dere har kunnskap og fakta er bra, og jeg håper at dere har fått litt påfyll her i dag. Men kunnskap og interesse hjelper ikke om timingen er feil. Tid og sted må også passe, både for dere som foreldre og for ungdom. En av de foreldrene som vi snakket om, sa at det stedet som var bra for henne og hennes ungdom, det var vaskerommet. Der var det alltid deilig og varmt. Dere kan jo selv tenke over hva som kan være et viktig eller et bra sted for dere og deres ungdom til å snakke om løst og fast, og ting som kan være vanskelig å snakke om ellers. En fellesnevne for alle disse punktene er at vi bryr oss og er interessert i egne og andres ungdommer. Takk for meg. Ja, tusen takk til Ole Nordfjell her i Reform for et flott gjennomgang av tema seksuell trakassering. Nå er vi egentlig ved veis ende her i dag, bitte litt grann på overtid. Jeg vil bare nevne at det er fortsatt mulig å sende inn henvendelser eller kommentarer eller kontakte oss hvis dere har noen spørsmål. Helt til sist her nå vil det komme en plakat, om man kanskje ikke har kommet allerede, som viser litt steder man kan henvende seg hvis man som forelder eller fagperson på den saks skyld trenger hjelp eller noen å rådføre seg med hvis man har opplevd eller har ungdommer som har opplevd noen av de tingene som vi har snakket om i dag. Og da er vi egentlig ferdig. Jeg vil si tusen takk til deg, Solveig Bergmann, for at du ville komme hit til oss i dag. Takk. Og så, ja, må vi bare ønske dere en god kveld videre.